Men den fin I mange sammenhenger. Hvis du nå sitter der du sitter, så har du det brettet. Mm. Og så og da finnes fotografen liksom kommer hit tror jeg og så viser for da får du se problemet med den stolen. Ta brettet under deg. Ja. Fordi det når du skal over her nå. Mm. Kan jeg sitte sånn? Så prøver du å komme deg over. Du kan bruke hender og alt sånn, ikke sant? Jeg hører det. Og så ser dere hvordan lårene peker nedover. Det betyr at risikoen for å skli ut her kjempesvær hvis du svak I beina. Mm. Så det går ikke. Så her det en sånn mismatch mellom høyden på stolen og det at hun skal ha føttene I gulvet. Så det går ikke. Så hvis du nå kommer hit igjen, da det sånn at vi må gjøre noe med de beinlengdene dine. Så hvis jeg setter den der, og du nå haker over, så ser dere en helt annen vinkel her. Nå liksom vinkelen blitt sånn, I stedet var den sånn. Så nå kommer den over. Så noen ganger så må vi bygge innunder når møblet ikke passer. Og sånn det med mange toalettstoler, at de trenger den der... For da stemmer det med at du flytter deg sakte, men sikkert over. Yes.